Før vi går på et konkret eksempel, for det her ble veldig teoretisk, nå skal vi gjøre et eksempel. Og før vi gjør det eksempelet, så vil jeg bare kommentere følgende ting helt nederst på side 120. Der vi snakker om disjunkthet og uavhengighet. Disjunkthet, det har noe med overlapping å gjøre i Venn-diagram og et mengdediagram. Og det er på en måte enkelt å visualisere. Enten så overlapper de, eller så overlapper de ikke. Så de er disjunkt, eller ikke disjunkt. Ikke overlappe, overlappe. En tilsvarende visualisering av begrepet uavhengighet er ikke så enkelt å gjøre i et Venn-diagram. Så vi har ikke noe tilsvarende visualisering for uavhengighet. Så det eneste vi har for uavhengighet er den matematiske formelen. Men det vi kan si, det er at dersom det er disjunkt, altså dersom de ikke overlapper, så er de nesten alltid også uavhengige. Nesten alltid. Ikke alltid, men nesten. Det her har jeg bare som en fotnote og en liten kommentar, så jeg skal ikke gjøre så stort nummer ut av det. Men andre veien er ikke alltid nødvendigvis at om det er uavhengig, så behøver det ikke å være disjunkt. Og det her er litt sånn komplisert, men det vi skal huske på, egentlig bare følgende som vi har som knagg, det er da at disjunkthet er overlapp eller ikke overlapp. Og det er det viktige. Disjunkthet kan visualiseres ved hjelp av et Venn-diagram med overlapp eller ikke overlapp, men det tilsvarende finnes ikke for uavhengighet, dessverre. Så i uavhengighet så har vi bare den matematiske definisjonen å forholde oss til. Men. Det er et men, og mennet er at dersom vi har disjunkthet, altså dersom de lever ikke overlappet, så er de som regel også uavhengige. Nesten alltid. Da går vi på et eksempel. Øverst på side 121 i kompendiet, kan alle slå opp der, så gjør vi eksempel 3. Helt øverst på side 121 i kompendiet. Det er ofte en klar sammenheng mellom økonomisk vekst i et land. Eksempel side 121. Det er ofte en klar sammenheng mellom økonomisk vekst i et land og styrken av valutaen. Grovt sett så følger disse søylene et generelt mønster. Dersom det er høy vekst, så er det 70% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Dersom det er moderat vekst, er det 50% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Og dersom det er lav vekst, så er det dessverre bare 20% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Som regel i det virkelige liv så er det kun norsksetningene vi får oppgitt. Det betyr at det eneste vi får oppgitt, det er egentlig det her. For det er bare norsken av det. Og så må vi selv oversette fra norsk og til matematikk. Og den første her er P av et eller annet. Og så tar jeg en sånn gittatstrek, for jeg ser da at vi har en informasjon. Og informasjonen her, den går ut på at dersom vi vet at det er høy vekst, hva er da sannsynligheten for at valutaen styrker seg S? At den da styrker seg? Jo, det var oppgitt til 70%. Så tar vi neste. Ved moderat vekst, altså dersom det er moderat vekst, og det er det vi vet, dersom det er moderat vekst, eller gitt at vi vet at det er moderat vekst, moderat,
Dersom det moderat vekst, hva da sannsynligheten for at valutaen styrker seg S? S for styrker seg. Og det 50%. Og den siste. Gitt at vi vet at det lav vekst. Dette det vi vet. Vi vet lav. Hva da sannsynligheten for at valutaen styrker seg? 20%. Nå har vi egentlig gjort det i kanskje vi ville ha satt som oppgave A. Å oversette norsk til matematikk. Og det et kjempesteg. Og det det som kanskje det vanskeligste steget ute i det virkelige liv. For det som regel så får du ikke slengt dette her i fanget bestandig. Det derimot har du fått slengt i fanget, det for eksempel opplysning av denne typen. Så det kan være erfaringsbasert. Og da må vi oversette det fra norsk til matte. Og i tillegg så det oppgitt for Østerrike at sannsynligheten for høy valuta 33%. Sannsynligheten for middels 'Hvorfor bruker moderat på den ene plassen og middels på den andre?' Er det noen som kan forklare meg det? Nei, så jeg tror jeg bare, jeg mente egentlig moderat av middels da. Så vi kan gjerne skrive det der nå, på øverst på side 121. Der skal det stå middels. Der skal det stå middels. Bare at det skal stå middels der, og det skal stå middels der. Ja, og så skal det stå selvfølgelig middels der. Så det selvfølgelig de tre kategoriene. Høy, middels og lav. Middels. Høy, middels og lav. Så vi har tre kategorier. Så har vi for Østerrike, så har vi 32% for høy sannsynlighet for at det høy økonomisk vekst. Middels økonomisk vekst 0,51. Og lav økonomisk vekst 0,17. Da mener vi at vi har kommet veldig langt. Vi har skrevet opp alt vi vet, både det som var oppgitt på norsk og konvertert det til matematikk, og vi har også skrevet rett opp og ned det som faktisk det viktige vi har opplyst her, i dette tilfellet for Østerrike. En liten ting. Vi har altså tre kategorier. Vi har ikke gjort en mer grov inndeling enn det. Det de tre kategoriene vi har, høy, middels og lav. Så vi vet at Østerrike må være en av de kategoriene. Uansett hvordan land vi ser på, så er det bare de tre kategoriene vi har. Så de tre kategoriene omfatter hele verden, hele utfallsrommet. Hva kan vi da si om summen av de ubetingede sannsynlighetene? Ta fram kalkisen alle sammen, hvis dere ikke er kjempegode i hoderegning. Alle sammen her og nå. Ta fram kalkis. 0,32 pluss 0,51 pluss 0,17. Hva får dere? Får dere en, ja. Skriver det bare som en liten kommentar her i. P av høy pluss P av middels. Middels pluss P av lav er lik 1. Er det her en gyldig sannsynlighetsfordeling da? Ja. Så hvis vi da tegner et Venn-diagram, hvordan hadde det blitt for det her?
Skal vi tegne et Venn-diagram? For jeg tror vi har plass til det. Har vi ikke det på side 121? Hvis vi tar det her nede, skal vi bare tegne et sånn enkelt Venn-diagram for akkurat det der. Så, kanskje vi kan gjøre det her. Starter vi med en stor firkant. Det er hele verden, store omega. Så deler vi det i tre. For eksempel sånn. Da har vi lav, middels og høy. Enig? Og hvis vi skal sette tall på det her da, hvor stor er høyen der? Hvor stor brøkdel av hele verden er den der? Nei, det er ikke en tredjedel. Men nesten. Det er ikke en tredjedel. For det er delt inn i tre. Men det er ikke tre like deler. Ja, det er 0,32, ja. Så det er ikke en tredjedel. Den middelste, hvor stor er den? Den er 0,51, ja. Den er over halvparten, den. Så det er ikke sikkert at dimensjonene her er riktige, ja. Vi tog litt bare på strak arm. Lav da. 0,17. Så nå har vi delt inn hele verdensbildet vårt, hele utfallsrommet, i tre. Men ikke tre like. Hva er det oppgaven å spørre om i oppgave A? Ja, det er helt riktig, men igjen tar det så alle hører det også på bakerste rad der oppe. Sannsynligheten for at valutaen styrkes er S for styrke. S for styrke. At valutaen styrker seg. Ja, vi skal finne P av S, ja. Og det er en ubetinget sannsynlighet. Nå er vi i dilemma igjen. Dette skal vi finne. Og dette er alt vi vet. Og vi ser at det vi får oppgitt, det er da man greier å splitte da opp utfallsrommet, ikke i to, men i tre. Altså har man splittet opp utfallsrommet. Og av alle de setningene, læresetningene, teoremene som vi har lært om i det kapittelet her og andre kapittel, hvilke tror dere kan være hensiktsmessig å bruke her når vi har splittet opp utfallsrommet? Det er lov å bla litt, og det er lov å tenke litt, og se i kompendiet. La oss bla litt sammen i kompendiet, og se. Her er sannsynlighetstrær. Ok, det kan kanskje være aktuelt. La oss se. Oppsplitting. Ser vi på side 114. Oppsplitting av omega. Er ikke det vi har gjort her, da? Hvis vi slår opp på side 114... I kompendiet. Ikke det vi har gjort her, faktisk? Splittet opp utfallsrommet. Ja, la oss se litt nærmere på den da. Kanskje ikke var så dumt allikevel. Og så hvis vi går da for eksempel her på side 116, der har vi splittet opp utfallsrommet i to. Og da ser vi at, jo, sannsynligheten for en ubetinget sannsynlighet A, det kan splittes opp på den måten der. Men her er det bare en toårsplitting. Kan vi utvide den setningen der til en treårsplitting? Ja, det kan vi. Så da får vi den første splittingen her, den andre splittingen der, og hvis vi har en treårsplitting, så får vi et tredje ledd. For vi har jo tre stykker her.
Men kanskje vi skal prøve på det, ja. Og se om det fører frem. Det ikke sikkert det fører frem. Men vi kan jo prøve. Så la oss bruke den setningen der. La oss se på denne, og se om den gjør jobben for oss. Denne setningen. Ok. Men her står det noe P av A. Hva blir det for oss da? Kan kalles den setningen? Er det oppsplitting av omega, eller er det total sannsynlighet? Ja. Ja, det var vel det den heter, ja. Oppsplitting av omega. Oppsplitting av omega. La oss se på det. Da blir det P av S er lik. Og så blir det P av hva for noe? P av S, ikke sant? Fordi at når det står A her, eller S da, så er det samme som A der, og A der. Så A-en er den som kommer først hele tiden, ser vi. Og så er det kategori 1 ganger P av kategori 1. Right? Plus P av S gitt den andre kategorien ganger P av den kategorien. Plus P av S gitt den tredje og siste kategorien ganger P av den siste kategorien. Det er det den setningen der sier, ikke sant? Så der hadde vi en toesplitting. Og den setningen der sier at når vi gjør en toesplitting så blir det sånn, og når det blir en treesplitting så blir det sånn. Og hva er vår første kategori? Det er høy. Og hva skal stå der da? Høy. Og hva er den midterste kategorien? Ja, jeg skriver bare midi. Middels. Middels. Og her siste kategorien er lav og lav. Hva er S gitt høy? Nå kan vi begynne med tall. Men ikke først. Vi er nødt å skrive opp bokstavformelen først, og så tall. For den her, den kjenner vi. Den var jo 0,7. Og den høye da? 0,32. Og den betinget middelsannsynligheten var 0,5. Og sannsynligheten for middels var? Og lav var 0,2. Og P av lav ubetinget var 0,17. Er det noe som er kalkis? 0,513. Det var det jeg fikk. Er det noe som fikk noe annet? Kanskje jeg har gjort feil? Kan dere sjekke? Er det rett? Ja. Ja, du skrev en feil? Ok. Så det, da tror jeg det stemmer. Ser dere hva det her betyr? Altså, vi spurte at det kanskje det letteste, det er den letteste sannsynligheten som har bare P av S og så ferdig med det. Men vi visste alle så andre kompliserte greier. Så du ser, avhengig av hva vi vet, og i dette tilfellet så vet vi det her, så må vi bruke den ene eller den andre setningen, og her ser vi at det er hensiktsmessig å bruke oppsplitting av utfallsrommet. Så det er litt mer enn 50% for at valutaen i Østerrike øker. Eller styrker seg. Greit. Neste oppgave på side 123. Hva er oppgave B? Finn P av
Hva var det vi skulle finne? P av høy S? Ok, vi skal finne den der. Åh, men den var enkel. Den er oppgitt, den er 70%. Da er vi ferdig. Tenk ikke å regne på nå. 70% er her. Da er vi ferdig. De spør jo om noe som var oppgitt. Nei. Fordi at hva er det eneste vi har lært om som ikke er kommutativ? Som ikke skal, der rekkefølgen betyr noe. Operasjonsrekkefølgen. Hvis vi litt generøs så kaller det der et operasjonssymbol. Det er betinget sannsynlighet. Men da er spørsmålet. Vi vet speilbroren, den her. Og hvilken setning er det som forbinder speilbrødrene? Altså hvis vi har den ene betinget sannsynligheten, så er den sammenhengen mellom ene og den andre. Hvordan setning er det? La oss bla litt. La oss se. Nei, ikke kommer sannsynligheter her, kanskje. Bayes lov, kan det stemme, eller? Hvis vi går helt nederst på side 108. Helt nede på side 108. Hva er det den der sier, Bayes lov? La oss se på den. På den ene siden på Bayes, så har vi AB. Og hva har vi på den andre siden? BA. Altså den andre. Så ser Bayes lov. Det gir sammenhengen mellom speilbrødrene. Og i tillegg så må vi vite de individuelle. Men la oss prøve da. Så tar vi bare Baye. Baye. Og det her er liksom at dere skal gjøre da, når dere løser sånne oppgaver. Skriv som overskrift hva dere bruker. Baye. Og her oppsplitting av omega. Da forstår jeg at det er den setningen dere har brukt. Og så lenge vi bruker en læresetning, og i hvert fall hvis det ikke er noen betingelser der, eller betingelsene er oppfylt, da er vi alltid på trygg grunn. Da er alt ok, skal til å si. Og Baye, den står det noe om forutsetningen for den. Hva står om Baye? For A og B så gjelder. Står det. Er dere forutsetningene i bildet her? Nei. Har dere skrevet på en sånn alltid snakkeboble på den? Hvis ikke, så kan dere gjøre det. Står det ikke noe om at A og B må være disjunkt eller uavhengighet eller oppfylle etter denne lureri? Ok, da gjelder det alltid da. Så da er det bare å kjøre på her. Og hvis vi ser på den her, så blir det P av høy gitt S. Og da tar vi P av en speilvendt av broren, som er S gitt høy, gange. Og hva skal stå da oppå der? Skal det stå høy eller S på toppen her? Hva skal stå her oppe? S eller høy? Hvordan vet dere det? Ja, for du ser at noe annet står der. Altså det som står der, skal også stå der. Ser du det? Og hva er det som står her da? Høy? Ja, da skal det stå høy her. Og under her må selvfølgelig stå det motsatte da, eller den andre begivenheten som er P av S. Og hva er P av høy da? Og P av S? Precis, den fant vi jo på oppgaven foran. Og dette er sånn som ofte er. Vi trengte den. Men søren, folkens, den var jo ikke oppgitt. Men kanskje vi har gjort det i en tidligere oppgave. Jo, og det var 0,513. Ja, hva skal jeg gjøre det her da? 0,513. Så du ser, først formel...
så tall, og da blir det her. Hva tar det? 0,7 var det. Gange 0,32, delt på 0,513. Og nå er det her kalkis, og da får vi 0,44. Skal vi se, hva gjorde jeg av arket mitt her? Har jeg mistet det? 0,44. Der var arket mitt, vi. Ja, jeg bare tar to decimaler i det forholdet. Da er mitt avsluttende spørsmål til dere. Hva er det som er 44%? Hva er det som er 44%? Det er riktig, og jeg sier det så alle hører det, for jeg tror ikke alle hørte det. Sannsynligheten for, altså gitt at valutaen i Østerrike styrker seg, hva er da sannsynligheten for at vi har høy økonomisk vekst i Østerrike? Det er 44%. Så, siste spørsmålet. Er begivenheten om økonomisk vekst og styrking av valuta uavhengig for Østerrike sitt tilfelle? Altså, er høy og styrking uavhengig? La oss se på det. Jeg har ikke vært veldig økonomisk med tavleplassen her, så jeg må bare viske litt. Hvordan skal vi angripe det her da? Vi skal finne ut hva er det som vi skal teste er uavhengig. Oppgave C. Hva er det de spør om her? Det er det første vi må finne ut. Hva er det de spør om? Vi skal finne ut om høy og S er uavhengig. Skal finne, eller skal teste P av S og P av høy er de uavhengige? Det er spørsmålet. Er du enig i det? Det er det oppgaven spør om. Altså oppgaven spør om altså det å styrke valutaen og det å ha høy økonomisk vekst. Er det to ting som har en sammenheng, eller er det uavhengig? Før vi gjør det matematiske, hvis vi bare tenker oss om og glemmer liksom matematikken bak det her og bare tenker som økonomer. Magefølelsen vår. Tror dere at det er en sammenheng mellom at du har en sterk valuta og høy økonomisk vekst? Er det en sammenheng her, eller har det ikke noe med hverandre å gjøre? Hva tror dere? Jeg tror det har noe med hverandre å gjøre. Hva tror dere? Ja, det er helt riktig. Så det stemmer også med min intuisjon, og jeg sier det høyt så alle andre hører det. Altså hvis du har et land som har en veldig høy økonomisk vekst, for eksempel Østerrike, og at de har en veldig sterk valuta da, det er rimelig å tro. Så jeg vil tro at disse her har noe med hverandre å gjøre. Jeg tror at svaret er, før vi begynner å regne på det, så tipper jeg at svaret er, ja, de er faktisk avhengige. De er avhengige av hverandre. Ja.
Ja, det vel riktig at hvis de en veldig sterk eksportnasjon, så det viktig med en svak valuta. Så det har du helt rett i da. Så gitt at vi vet det her, at dette her gjelder for Østerrike, la oss teste om de uavhengige eller ikke. Men det helt riktig som du sier, at dersom det en sterk eksportnasjon, så det en fordel for bedriftene å ha en relativt svak valuta. Det har du helt rett i. Så det et veldig godt økonomisk kommentar oppe dette her. Og det helt riktig, og det her kan dere helt sikkert lære mye mer om i økonomifag enn det jeg kan lære dere. Men det vi derimot kan lære her i statistikken, å svare på spørsmålet om å ha en sterk valuta og det å ha en høy økonomisk vekst, får det tilfellet her med Østerrike, har de noe med hverandre å gjøre? Og dere skal få slippe å finne fram til den spesielle multiplikasjonssetningen, men den vil jeg bruke her. Og hvorfor vil jeg bruke den her, tror dere? Den spesielle multiplikasjonen. Dersom A og B er uavhengig, så gjelder det der. Så det blir en test på om det det eller ikke. Så hvis vi regner ut ågsannsynligheten på den ene siden, og så får vi for eksempel 0,47, altså who knows. Og så tar vi og regner ut produktet på høyre siden, og la oss si at vi får 0,47 der også. Slik at da får vi at begge to like. Ja, da må det bety at da de uavhengige. Så vi skal bare teste og se da om den spesielle multiplikasjonssetningen oppfylt eller ikke. Og avhengig om den oppfylt eller ikke, så kan vi konkludere. La oss prøve. Så la vi kalle det bare romertall 1. Vi bruker spes mult test som spesiell multiplikasjonssetning som test. Vi kunne kanskje ha brukt definisjonen, men nå gjør vi det på den måten, for det mange måter å teste uavhengighet på. Ok, la oss regne da den her først og tar den venstre siden først. Og sannsynligheten P av for eksempel styrke og høy. Hva det gitt ved? Hvordan den oppgitt forresten? Nei, det ikke og sannsynligheten her. Det var dumt. Kommer vi oss ikke videre da? Ja, men det er den vi skal bruke nå. Men vi skal regne ut bare venstre siden i multiplikasjonssetningen. Kanskje det var et blindspor dette her da? Det der en generelle multiplikasjonssetning. Det en annen multiplikasjonssetning enn generelle og spesielle, ikke samme ting. Men kan vi bruke den her da? Hvorfor kan vi bruke den generelle multiplikasjonssetningen her? Ja, men en av forutsetningene for at vi kan bruke den her, eller gjelder den alltid? Ja, den her gjelder alltid, det helt rett. Og derfor så kan vi bruke den uansett. Tenk ikke å tenke på hva forutsetningen er. Den gjelder alltid. Men da gjør vi det at når vi har og sannsynligheten der, på den generelle, så
så det samme som P av høy gitt S ganger P av, hva skal stå der, høy eller S? S. Og hva P av høy gitt S? Søren, vi har ikke oppgitt den. Ja, vi gjorde oppgave B, ja. Og hva var det vi fant der? Og det var 5,13 var det? 44 var det, ja. Og P av S da? Det var oppgave A. Og da ble vi visket ut dessverre, da. Men hva var svaret? Det var 5,13. Og så ganger vi det her, og så får vi 0,22. Ok? Da har vi kommet halvveis, så er vi nesten i mål. Går vi tilbake til den spesielle, for det var den vi bruker for å teste her. Den spesielle vi bruker for å teste. Og vi skal teste om den er oppfylt eller ikke oppfylt. Og avhengig av om den spesielle er oppfylt eller ikke oppfylt, så kan vi konkludere. Det var et godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Vi kunne ha brukt det omvendte. La oss prøve det. Vi kunne ha brukt det omvendte og sagt at vi kunne S gitt høy. Men hva skal stå her da? P av høy. Hvis vi hadde gjort det. Hva er S gitt høy da? Det er jo 0,7. Det er rett, ja. Og hva er P av høy? 0,32. Jeg har ikke kalkulert her nå. Kan dere regne ut det? Hva får du da? Men søren stemmer det her da. Altså, her spiller ikke rekkefølge noen rolle, men vi sa jo det at gitt at var den eneste som ikke var kommutativ. For her er utgangspunktet at den her er kommutativ. Så kunne, det her er det samme som høy og S. Vi kunne ha satt høy og S. Det er jo det samme. Og så bytte rekkefølgen her. Men hvis vi bytter da, så må vi bytte begge to her nå. Så det er lov. Så vi bytter ikke bare den isolert sett, men vi bytter også den. Og da er det lov. Men bare den alene er ikke lov. Bare den i seg selv er ikke kommutativ. Men den generelle multiplikasjonssetningen, den har en speilbror i den forstanden at fordi at høy og S er det samme som S og høy, for og er kommutativt. Og når og er kommutativt, så hvis vi bytter den, så må vi også bytte den, men nå må vi også bytte den. Og det redder situasjonen. Det kunne vi også gjøre. Vi kunne ha brukt definisjonen på uavhengighet som test, men nå valgte vi å gjøre det på og vise at vi kan gjøre det på andre måter også. Og dersom vi hadde gjort det, da kunne vi skrevet P av høy gitt S er ikke lik P av høy. Det er riktig, men vi vil gjøre det etterpå. Jeg vil bare fullføre det her, og så vise at det her går også. Men helt riktig som du sier, vi kunne ha brukt definisjonen. Men la oss bare fullføre. Så det vi nå har gjort, det er at funnet at venstre siden her er 0,22. Så det her, om du vil, romertall 1, så kaller jeg her venstre side er lik. Da har jeg regnet ut venstre siden av denne setningen. Så romertall 2, høyre side. Og hva er høyre siden her? Den er bare den ubetinget sannsynlighet. P av høy ganger P av S. Og her da, det betyr rekkefølgen noe her nå. Kunne jeg bytte av høy og S? Ja, for det er jo bare ganging. Og hva er P av høy? 0,32. Det var oppgitt. Og hva er P av S da? Det var det vi fant i oppgaven foran, som var 0,40. 0,513, ja.
Og når vi ganger disse to tallene her, så får vi Så en strek der og en strek der. Med andre ord, venstre side er lik 0,22, og høyre side, det er lik 0,16. Venstre side er ikke lik høyre side. Hva er konklusjonen? De er avhengige. Vi har brukt den spesielle multiplikasjonssetning for å teste uavhengighet mellom begivenheter. Det vi da gjør, dersom vi velger å bruke en spesiell multiplikasjonssetning, vi kunne også brukt definisjonen, men her velger vi å bruke en spesielle. Ja, jeg skal, har jeg skrevet feil i kompendiet? Ja, søren. De er selvfølgelig avhengige, så den U-en der skal bort. Beklager. Det var rotet og klønnet av meg. Men det som er hovedpoenget her, det er da at vi bruker en spesielle multiplikasjonssetning som forutsetter uavhengighet. Og det betyr, da kan vi bare teste om venstre side og høyre side er lik, og hvis de er lik, så er forutsetningen oppfylt. Hvis de ikke er lik, så er forutsetningen ikke oppfylt. Så avhengig av om 0,22 og 0,16 er lik, så konkluderer vi. I neste time så blir jeg her sammen med Galina og hjelper dere med øving nummer 2.